Hei, velkommen til en ny Nintendo News-episode. Og la oss ta en titt på denne ukas nyheter. På mandag 27. februar fikk vi en ny Pokémon Presents. Og her er det vi fikk announced. Pokémon Go++, som kan brukes når du bruker Pokémon Sleep, og kan til og med bli brukt i Pokémon Go, hvor du slipper å ta ut telefonen når du skal spinne Pokéstops og catche Pokémon. Og den inneholder en Pikachu som kan synge nattasanger til deg når du skal sove. Som er uten tvil det mest gossende jeg har hørt. Jeg kommer sikkert til å få tak i denne på min Pokémon-samling. En ny Pokémon Netflix-serie er announced, som de kalte Pokémon Concierge. Hvis jeg mispronounced det. Det er bare en liten teaser, men det ser ut til å være en stop-motion-serie. Vi fikk høre at Pokémon Home Support blir lagt til i Scarlet og Violet snart. Så rundt mars-april-ish, tenker jeg. Nye Paradox-Pokémon ble vist og skal være i Raid Battle i Pokémon Scarlet og Violet nå, men det er vel bare tilgjengelig i 2 uker, så get them while you can. Pokémon Scarlet og Violet DLC ble teasa og kommer i løpet av året i 2 deler. Den ene til høsten og den andre til vinteren. Vil bli kalt The Hidden Treasure of Area Zero. Ikke mye ble vist her, men de viste oss noen nye Pokémon som kommer. Jeg bare etterlater traileren her for dere. De hadde en veldig masse fokus på mobilspill. Mesteparten av tiden ble brukt til mobilspill. Så Marnie, Leon, Beed og Hop. Marnie, Beed og Hop er champions? Yes, det stemmer. Det kan bety at i en alternate timeline, så var det de som ble champion i stedet for du, the player character. Men vi har også fått en release date på Pokémon Sleep. Og det kommer til sommeren. Og det er basically det du mest sannsynlig trodde, og ja, det er bare å ta en titt på traileren her. Good night. La
Good morning. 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 Så hva min final opinion på denne presenten? Vel, jeg følte meg veldig mixed etter at den var over, noe du sikkert kan se i min live reaction. Og det synd vi vet så lite om Pokémons 2023. Greit, egentlig så det ganske mye når det kommer til mobilspillmarkedet, men ja, som en som elsker Pokémon så var denne veldig skuffende. Og jeg hadde også en ny Pokémon i Pokémon Unite. Mario-filmen kommer 2 dager tidligere. Den offisielle Twitter-siden for The Super Mario Bros. Movie tweetet dette ut på tirsdag, at i stedet for at den kommer 20. april, som var originaldatoen, så kommer den i stedet den 5. april. Hvilket betyr at vi har 2 dager mindre å vente på filmen. Jeg håper den blir bra. Jeg håper den blir bra. Fant forresten 2 trailere med norske stemmer, og jeg synes jeg kjenner igjen Mario sin stemme. Og med litt research, så ja, det han jeg trodde det var. Men det i hvert fall en liste som jeg fant over hvem som har de norske stemmene. Men kommer nok fortsatt til å holde meg til det engelske språket når jeg ser filmen når den ute på DVD og Blu-ray. Bare det jeg foretrekker. Wave 4 av Mario Kart 8 Deluxe DLC har fått en release date. 9. mars. Og her banen vi får i denne waven. Tour Singapore Speedway, Tour Bangkok Rush, Wii DK Summit, Tour Amsterdam Drift, GBA Riverside Park, DS Mario Circuit, GCN Waluigi Stadium, og selvfølgelig Yoshi's Island. Selvfølgelig må vi ikke glemme Birdo, som også kommer i samme wave. Og hun vil være en medium weight class, så nå det endelig tid for en double dash track, og jeg ser virkelig frem til å prøve den nye Yoshi's Island-banen. Also DS Mario Circuit. Det en bra bane, ikke misforstå, men hvis dette vår siste DS-track, så det litt synd at vi ikke får sett Luigi's Mansion eller Airship Fortress, som mine 2 most wanted tracks for Mario Kart 8 Deluxe. Booster Pass. Delfino Plaza også en fan-favorite, så det synd hvis Mario Kart DS ikke går ut med en bang. Men det skal fortsatt bli morsomt å kjøre på den igjen i HD. Og forhåpentligvis det fortsatt sjanse for Airship eller Luigi's Mansion i en senere wave. Hvis ikke så det fremdeles masse gode tracks på vei, og jeg ser frem til å se hvilke tracks som blir de siste. Metroid Fusion kommer til NSO Game Boy 9. mars. Wow, 9. mars blir spesiell, med både Metroid og Mario Kart DLC. Se for en stream, for jeg vil streame Mario Kart DLC. Gjør neppe det med Metroid, men flott for Metroid-fans. Det mer Metroid på Switch. Vel, Mario Kart DS får en del kjærlighet fra Nintendo. Ikke bare kommer den til Mario Kart 8 Deluxe neste uke, men den kommer også til Mario Kart Tour. Sjekk ut traileren her. Og med det var Nintendo-nyheter over for denne uka, men hvis du finner en nyhet du vil jeg skal dekke i neste episode, gjerne link den til meg via Facebook eller Twitter-siden for Mino Norway. Du finner en link til disse i beskrivelsen, og så ses vi igjen i neste episode med mer spennende Nintendo-relaterte nyheter.